Yeah, mate, it's so easy. Med du flipper de ut sånn? Ja, da begynte han med å flippe de ut sånn. Hvem som sa det? Han kunne kjøre full sving i gassen. Åja, det tenker du på. Det er steppskål på båten. Så det er ikke... Det er ikke luft. Det er sånn hakk i båten. Ja, for at de ikke skal få vakuum. Nei, sånn at det kommer luft under båten. Ja, for at de ikke skal ha vakuum. Nei, det er faktisk å gå fortere, mindre friksjon. Ja, og hvis han lander, viser det, han lander, stopper opp. Helvete, så fett! Dette var jo forbi kult. Det er svært. Er det på nå? Er det på nå? Ja, det tar alt.